Hosianna, Davids sønn, velsignet være han som kommer i Herrens navn. Hosianna i det høye. Hosianna, Davids sønn, velsignet være han som kommer i Herrens navn. Hosianna i det høye. Lovpris Herren, for han er god. Evig er hans kjærlighet. Stenen, bygningsmennene vraket. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Allmektige evige Gud, velsign disse grener. La oss som jublende følger Kristus vår konge, med hans hjelp nå frem til det himmelske Jerusalem. Han som lever og råder fra evighet til evighet. Dette hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Markus. Da de nå nærmet seg Jerusalem og var kommet til Betfage og Betania ved Olivenberget, sendte Jesus to av sine disipler av sted med den beskjed: gå inn i landsbyen foran dere. Straks dere er kommet inn der, finner dere en fole stående bundet, en som ingen ennå har ridd på. Løs den og før den hit. Og hvis noen spør, hvorfor gjør dere dette, skal dere si: Herren har bruk for den, og han sender den straks tilbake igjen. Da gikk de av sted og fant folen bundet ved en dør ut mot gaten, og løste den. Noen av dem som sto der spurte: hva mener dere med å løse folen? Men de svarte som Jesus hadde sagt, og da fikk de gå med den. Så førte de folen frem for Jesus, la kappene sine over ryggen på den, og han satte seg opp. Mange bredte kappene sine ut over veien, mens andre strødde grener med løv som de skar inne på markene. Så gikk noen foran, og noen fulgte etter, og alle ropte: Hosanna! Velsignet er han som kommer i Herrens navn. Velsignet er vår far Davids rike som kommer. Hosanna i det høye. Slik lyder Herrens ord. Vår Herres Jesu Kristi lidelseshistorie etter Markus. Det var bare to dager igjen til påske og de usyrede brøds høytid. Og ypperste prestene og de lovkyndige lette etter en listig utvei for å få Jesus arrestert og få ham henrettet. For, som de sa, det måtte ikke være midt under høytiden, for da kunne det bli uro blant folket. Mens Jesus var i Betania, i Simon den spedalskes hus, og satt i bords der, kom det en kvinne med en alabasterkrukke full av ekte og meget kostbar narkusolje. Den slo hun i stykker og helte parfymen utover hans hode. Men der var noen som tok dette ille opp og sa: hva skal en slik ødsling med parfyme være til? Den kunne jo vært solgt for over 300 denarer, de beste for de fattige. Og dermed overfuste de henne med bebreidelser. Men Jesus sa: la henne i fred. Hvorfor plager dere henne? Det var en god gjerning hun der gjorde mot meg. De fattige har dere alltid blant dere, og dem kan dere gjøre vel mot så ofte dere vil. Men meg har dere ikke alltid. Hun gjorde det hun kunne og salvet på forhånd mitt legeme til graven. Og det sier jeg dere, at hvor som helst i verden evangeliet blir forkynt, skal også det hun gjorde bli fortalt til hennes minne.